Ja, godt folk. Nå har for så vidt vinteren kommet da. Det er iskaldt ute og ikke veldig egnet for en litt skrøpelig gammel kropp å være ute og filme så mye, men vi skal nå prøve å holde det i gang i hele vinter. Nå har vi kommet til slutten av november, og ja, det har ikke kommet snø. Nå er det vel mange som venter på, tenker jeg. Det gjør nå ikke jeg. Jeg liker ikke snø, jeg liker ikke kulde, og jeg liker ikke vinter. Jeg synes det er forferdelig årstid. Det er bare kaldt og ekkelt. Vanskelig å komme fram for en som er litt mindre, kan bevege seg litt mindre og litt mindre bra enn andre. Så lenge det ikke er snø, så er det ingen problemer egentlig. Det er, ja, bortsett fra at jeg er litt mer stiv og litt mindre ute, så er det jo helt perfekt å sitte inne og se på TV. Det er jo min, en av mine andre hobbyer, er å sitte inne og se på TV og høre på musikk. For all del. Dette året her har sånn YouTube-messig vært ganske turbulent og mye frem og tilbake og mye endring av regler og mer kommer vel. Så hvor lenge dette her er prosjektet mitt vil strekke seg fremover, det er ikke lov å si. Det kommer jo litt an på hva som skjer i forhold til denne artikkel 13. Jeg vet ikke om jeg blir rammet av den, fordi at jeg bruker ikke annens materiale, men hvis hele YouTube stopper opp, så blir det jo heldig. Da blir det ikke noe moro, og da er det ikke sikkert det blir noe mer. Og det må vi jo forhindre for enhver pris. Så nå må folk begynne å oppføre seg og ikke bruke materiale som de ikke har lov til. For da blir det en bråstopp. Jeg synes ikke det er nødvendig. Er den ikke såpass at den kan lage eget materiale, så får den finne på noe annet å gjøre. Takk for meg.